igjen, skal jeg bare endre det og la deg ha seg på det? Jeg bare endre på det. Aller først på 506, så da på resistoren da. Så da funket ikke for panelet, da var det ingen signal. Men når jeg prøvde over på 508, da ble det signal. Ok, så det var ikke messa siste på... Nei. Nei. Så det jeg lurer på, hvis jeg tar nå 506 også, 506 og 508 inn på messa, og så tar jeg resistoren inn på Chips Office. Jeg tror kanskje den stopper på Chips Office. Jeg mistenker det.